Velkommen til EY Studio. Her har jeg nå Torstein med meg fra Highsoft. Velkommen skal du være. Tusen takk. Fantastisk at du har litt tid til oss. Jeg har prøvd å lese litt om Highsoft, og det sies at dette her startet I en liten kjeller. Ja. Og fordi du tenkte at okay, men det jo helt naturlig at bygda vet snødybden på Vikafjellet. Ja. Mm. Hvordan kom du liksom på det for å komme dit du I dag? Det en lang historie, men det litt sånn at det ene tar det andre. For det startet jo med, som du sier, at det var et behov for... eller jeg følte et behov for å informere om hvordan været var på fjellet, rett og slett. For at der som jeg bor, så folk veldig opptekne av fjellet, om det kan komme seg ut og bygge det. Da. Ja, ja, ja. Så jeg samlet statistikk på dette, da, og så visste jeg da fram på min hjemmeside. Mm. Og så kom jeg til et punkt der jeg ønsket å gjøre litt mer fancy grafikk ut av dette her, og lage litt interaktivitet og dynamikk og sånt. Og så visste det seg at det var ikke gode nok verktøy på nettet for å gjøre det på den tiden. Så da lagde jeg mitt eget. Og da begynte du å kode det? Da begynte jeg å kode. Jeg hadde kodet litt. Sånn, verdens mest naturlige ting. Ja, jeg begynte bare å kode. Jeg har kodet litt. Veldig bra. Da må jeg også få si, jeg så denne fantastiske introfilmen. Og det jo slik at Highsoft har faktisk 82 av de 100 største, må jeg poengtere, verdens største selskaper. Verdens største selskap. Twitter, Facebook, det jo helt fantastisk. Ja. Men hvordan skal du kapre de siste 20? Ja, da jobber vi har lista på kontoret med navn på de siste 20 eller 18 da. Men det sånn som vi ikke kan gå ut med selvfølgelig. Nei, men vi jobber. Jobber med saken. Å fange ja. Alle sammen. Saken, ja. Skal helse alle. Mm. Og hvor mange mennesker har du fått opp I bygda di til å jobbe for deg? Altså som ikke var tilhørende bygda. Hvor mange har du klart å implementere I samfunnet der? Det de fleste, for at, vi har ansatt godt over 20 stykker, og av de så det fleste uten bygd ifra. Noen pendler inn, og andre flytter. Ja, det helt fantastisk. Og noen har også hatt med seg ektefeller. Så det befolkningsvekst på grunn av Highsoft? Ja. Og det noe vi veldig stolte av. Har du mange ansatte også utenfor bedriften, altså utenfor lokalsamfunnet der? Vi har en markedsjef I New York, men vi har, også har vi et partnerselskap I Krakow I Polen, som vi ikke ansatt I Highsoft. Så Fantastisk. Nå løper tiden fra oss. Vi ønsker deg virkelig lykke til I kveld, og takker deg masse for din tid.